Trening for fedre, matforum og fokus på badeværet. Vær så god, Heidi, fra Fokus på badeværet. Takk skal du ha. Hejsan alle sammen. Jeg heter Heidi og er styremedlem av organisasjonen Fokus på barnevernet. Vi står her i dag for å støtte Mannsforums demonstrasjon for fedres rett til sine barn, samt vår kamp mot statens barnevernsjustis mot barn og foreldre i Norge. Vi er mange tusen foreldre som kjemper en kamp for våre barn som lider under barnevernets omsorg i Norge og utlandet. Regjeringens barnevern tar ikke bare norske barn, de tar tusenvis av utenlandske barn også. Derfor kjemper og står vi sammen mot et iskaldt og kynisk barnevern, for slik skal vi ikke ha det i Norge. Mens en hel verden raser og demonstrerer mot norsk barnevern, sitter Lindboe og Terning og oppfordrer skole- og barnehageansatte for å rapportere foreldre til barnevernet. Slike rapporteringer kan være et hull i en genser, at barnet er stille, eller at en sur nabo ringer inn en bekymringsmelding til barnevernet. Dette er nok til at barnevernet i dag går inn og tar omsorgen ifra deg, uten at det er fulgt opp med hjelpetiltak i hjemmet, hvor barnet bor, om dette skulle være nødvendig. I dag bruker barnevernet andre mulige midler og påstander og metoder for å ta barn ut av sin biologiske familie. Slik skal det ikke være. For når en såkalt undersøkelsessak er i gang, så tar ikke foreldre og barn noen rettssikkerhet lenger. Saken går som regel til fylkesnemnda, som er et forvaltningsorgan og ingen domstol. Men barnevernets egen domstol, hvor 96% av sakene tapes av en private part, og foreldrene kan se for seg årevis med kamp i rettssystemet for sine barn. I dag fjerner barnevernet det biologiske prinsippet og tilknytningsprinsippet, som sier at alle barn har rett på sin mamma og pappa. Barn blir revet opp fra alt de er tilknyttet til og er glad i. Politi og barnevern stormer inn i hjemmet ditt, uten tillatelse, og kidnapper ditt barn. Mens barn skriker og har redsel og klamper seg til sine foreldre. Hva gjør dette med barnet? Barn blir kasteballer i et system og sendt fra fosterhjem til fosterhjem, institusjonsplasser til institusjonsplasser. Et eksempel er historien om glassjenta, som sikkert de fleste har hørt om i media. Hva gjør dette med våre barn? Barn blir satt under psykiatrien etter traume barnevernet har påført dem. Barn blir satt diagnoser på de aldri har hatt og feilmedisinert. Da får barnevern og fosterforeldre mer penger av staten. Mange barn har valgt å ta sitt eget liv under barnevernets omsorg, og dette kan ikke fortsette lenger. Barn mister all kontakt med sine biologiske foreldre og øvrig familie. Er du heldig, får du av barnevernet se ditt barn et par-tre ganger i året, under streng bevoktning av barnevernets voktere. Hva gjør dette med våre barn? Loven sier klart og tydelig at det fra og med når et barn blir plassert i fosterhjem under barnevernets omsorg, så skal barnevernet arbeide aktivt for at barn og foreldre skal gjenforenes så sant forholdene ligger til rette for det. Dette skjer ikke. Barn blir holdt i fosterhjem og på institusjoner til de fylte 18 år. Og om barnet klarer seg, blir de satt på gaten etter fylte 18 år uten tilknytning til hverken foreldre eller fosterforeldre, som da har avsluttet jobben sin og lønnen fra staten tar slutt. Hva gjør dette med våre barn? Vi har kjempet og demonstrert i Norge mot et barnevern som ødelegger mer enn det hjelper, og som er svært følelsesmessig og desinfunksjonelt. Et barnevern som plasserer barna våre i voldelige pedofile hjem. Fosterhjem hvor barn ble seksuelt misbrukt, og et eksempel er den barnevernssjefen som sexmisbrukte og dopet ned sin datter i flere år, som sikkert mange av dere så på TV 2-nyhetene i januar, som var i år, 2016. Nå har vi fått nok av dette. Barn lider under barnevernets omsorg. Se Bonario-familien, hvor barnevernet gikk inn og tok fem barn grunnet deres religiøse tro på Gud.
er et annet eksempel. Men hadde det ikke vært for denne Bonario-familien, deres støtte i pinsemenigheten, som demonstrerer over hele verden og er med oss i Norge, så hadde ikke noe av sannheten kommet fram i media i Norge og utlandet. Vi kan takke pinsemenigheten og Bonario-familien for dette. For vi i Norge, og utlandske borgere i Norge, har kjempet og demonstrert mot regjeringen og barnevernets kidnapping av våre barn i mange, mange år, uten å vinne fram for våre barn. Sannheten skal fram, og Stortingets regjering kan ikke lenger holde sannheten på verden utenfor borte. Norge er et land hvor statens barnevern kidnapper våre barn, og regjeringens medlemmer bestemmer og styrer dette. Dette kalles big business. Det spilles rullett med våre barn for at staten skal få kontroll over folket i et stort og planlagt spill. I dag bygges det barnehus for 40 millioner kroner i Norge. Allerede året før vet regjeringens barnevern hvor mange barn de skal ta fra sine foreldre. Fosterhjemsplasseringen og institusjonsplassene er allerede kjøpt opp av regjeringen året før barna hentes fra sine hjem. Barnehandel kalles dette. Barnevernet får fra 1,5 millioner kroner oppover fra Stortingets regjering for hvert barn de klarer å ta fra en familie. Dette er dokumenterte tall fra regjeringens departement. Det er snart ikke fosterhjem igjen i dette landet, eller barn tilhørende biologiske foreldre om dette fortsetter. Slik kan vi ikke ha det. Derfor skal vi alle stå sammen for barna våre. Det er det kjæreste vi har. Det er vårt blod og verdt hver eneste tåre og krefter vi har. Dette må ta slutt. Vi kan ikke ha det sånn. Skal vi se våre barn lide mer? Skal vi se våre barn ta sitt eget liv? Skal vi bli hørt, så må vi stå sammen og slåss for våre barn. Det er våre barn og ikke statens barn. Så med dette avslutter jeg med dette artikkel 8 og retten til respekt for vårt privatliv og familieliv. EMK artikkel 8, nummer 1. Enhver har rett til respekt for sitt privatliv, sitt hjem og sin korrespondanse. Nummer 2. Det skal ikke skje noe inngrep av offentlig myndighet i utøvelsen av denne rettighet, unntatt når dette er i samsvar med loven og er nødvendig i et demokratisk samfunn av hensyn til den nasjonale sikkerhet, offentlige trygghet eller landets økonomiske velferd, for å forebygge uorden eller kriminalitet, for å beskytte helse eller moral, eller for å beskytte andres rettigheter og friheter. Takk for meg.